Er det nære snart? Du må svelge. Du har ikke svelgt noe. Jobb, svelg! Åh, du sykler! Så, velkommen til en ny video på min kanal. Denne er kanskje hakket mer useriøs enn det dere er vant til, men nå vet dere helt hva jeg gjør. Jeg legger bare ut masse forskjellige ting. Vi synes dette er litt gøy, for vi har lagt ut del 1 på din kanal. Så dette er del 2, så alle dere som ser på kommer sikkert til å være til kanalen sett, så dere vet hva som er greia. Vi leker side eller spis det, vi har forferdelige ting som en skje full av sennep, en skje full av smør, og rå egg, og et glass med soya, så liksom... Yeah, we got some chill shit. Et glass med ren gin, sylteagurk, det liker tydeligvis du. Det der har vi ikke prøvd enda, for det vet du til. Så. La oss starte. Vi har leket siden dere spiste det. Det er min tur. Det her er første gang du er på kanalen, min tur. Kan du si hvem du er? Hallo, jeg heter Isabel. Hvem er du? Jeg heter Isabel. Hvem er du? Er du kjæresten min? Nei. Jo. I'm his boyfriend, so all you big... You're my boyfriend. Sa jeg det? Ja, jeg tror du har drukket deg. She's my girlfriend. Yes, det er min tur. Du sa at jeg skulle starte. Nei, jeg startet. Ok. Vi må fortsette sånn som det var. Enten så spiser du den sennepen, eller så må du legge ut en video i feeden din på Instagram. Nei, men det gjør jeg jo ikke. Nei, for jeg skulle slette Instagramen min i din video. Jeg kan ikke tro at jeg spiste det da, eller? Du må legge ut en video i feeden din på Instagram, hvor du sier, og det her må helst jeg gjøres da, det er slutt mellom oss, fordi du har funnet ut at du er født i feil kropp, altså, du er en gutt. Så du er heterofil og vil operere på deg penis og få deg dame. Og så kan du vinke litt full i videoen da. Ikke lukt. Du må ikke lukte. Da går det dårlig, Isabel. Var det ille? Det verste jeg spiste etter soya. Jeg liker sånn etter meg. Jeg liker ikke sånn etter sånn her. Nei, du må ikke ta det sånn. Du må slekke av det. Ja, så gjør jeg det. Kan du klare? Ja. Ikke ta litt på tunga. Det svir jo på tunga. Du må ikke ta litt på tunga. Men er det egentlig nøtter i sennep? Skal vi sjekke? Ja. Ok, vi prøver. Men hvor er epipenna? I skuffen der. Ta alt. Er det mer etter alt? Du må svelge. Du har ikke svelgt noe, liksom. Hæ? Kom igjen, Isabel. Au! Fy faen så jævlig. Du skal få sojasaus. Nei, jeg vil ikke ha den. Jeg vil ikke ha den. Jo. Nei, men du er snill. Ja, men jeg vil ikke ha den. Nei, ikke få noe chill. Vær så god sojasaus. Eller så må du si hvor mye penger du har på kontoen din akkurat nå. Alle dine kontoer. Ok, jeg var på SO i sted og skulle kjøpe ingredienser til deg. Da hadde jeg minus på brukskontoen min. Men det var jo selvfølgelig fordi at jeg driver fortsatt å bli trekt etter vi var i Danmark for sånn sånn der exchange-beløp, eller hva det heter. Så mamma driver å holde meg, og la meg aldri ha masse penger på kontoen, så det driver å gå tom om dagen. Så minus på brukskonto, kanskje 20 000 på liksom lønnskontoen, som jeg ikke har brukt enda denne måneden. Jeg fikk tilbake på skatten, derfor tok det meg til København. Ja, for å være snill, selvfølgelig. Brukte jo sånn, brukte jo ganske mye penger på det. Sånn, for meg. Åh, du er søt. Skal jeg ta den? Mhm. Jo, og så har jeg kanskje... Så har jeg, tror jeg har... Jeg har ikke mye på sparekontoen. Brukt opp alt når jeg studerte, så har jeg kanskje... 45 000 på sparekontoen. Så kanskje jeg har 60 000 kroner. Her i livet. Ikke mer. Her? Jeg tror ikke jeg har... Jeg brukte alle sparepoengene mine jeg studerte. Fordi det har du bare 80 000 i måneden, sant? Og levd på. Og sånn, så har jeg kanskje 250 000 på firma, noe sånt. Ja. Men det skal gå til lønn, da. Så jeg har lønn i ett år, og hvis jeg ikke tjener mer penger, så må jeg bare gjøre noe. Ja, da var det din tur. Åh, takk, Jesus Kristus. Jeg var litt snill nå. Men du var snill, hvorfor? Fordi jeg brukte opp alle de slemme spørsmålene på min video, fordi jeg ville at min video skulle bli best. Ok, ja. Så hvis ikke dere har sett min video, så er linken i infoboksen. Den er bedre enn denne.
Isabel, syns du er fattig? Ja. Jeg har trippel så mye penger som deg. Ja, men det er fordi at du har vært blogger mens jeg har tatt utdanning. Jeg bare tuller, jeg synes ikke det. Ok, yes. Du må ha noen flere som sier det nå, ikke gjøre ting. Fordi det ikke en gjøre-video. Det mye gøyere. Det mye gøyere med å gjøre det. Nei, det ikke det. Jo, det det. Ok, du må enten ta trusa mi på hodet ditt. Den jeg har på meg. I fem minutter. Så du skal ta av deg trusa? Mhm. Ok. Så må du ha den på hodet ditt. Du kan velge hvordan vei du vil. Når er det du skiftet den? Dusjer ikke her i går. Siden i går? Bytter du ikke truse hver dag? Men jeg har ikke vært hjemme. Jeg dro her fra klokka 12 og er tilbake her med det. Jeg jobber hele dag. Du må ha den på hodet i fem minutter, og vi kan godt fortsette å spille videoen. Ja, vi må jo det. Ja. Ellers må du dritte deg ikke her. Ok, gi meg. Nei, vi bare spytter ut. Du dritter så. Ja, gi meg trusa di. Mener du det? Ja. Har du lyst til det? Det er ikke så gøy, faktisk. Det er helt forferdelig. Nei. Nei, det er bare å suge k***. Jeg har en truse på måte. Å suge k***, det er jo. Ikke så veldig ofte, men. Det var jo ganske dårlig. Ok, gi meg trusa mi da. Give it to me, baby. Hvis du vil se min video, som er kjempemorsom, så sleiket jeg Erik med litt tegne. Nå står Erik naken. Vær så god. Med han over ansiktet. Nei! Jo, det var det jeg så for meg. Nei, på hodet! Du skulle ikke ha han på hodet! Du sa på hodet! Du må ha han over ansiktet! Nei, du sa på hodet! Ikke på hodet, du er dust, eller? Ja, da, idiot, sitter du. Nei, for du sa... Nei! Nei! Jeg har ikke ombestemt meg nå. Du kan ikke ombestemt meg. Jeg har ikke ombestemt meg. Over! Du må ha han over hodet. På hodet! Nei! Jo. Nei, men Isabel, det er ikke noe gøy. Du synes ikke det er gøy bare fordi jeg var med på det, din tvilling. Nei, men jeg mener, du skal se, det var det her som var gøy. Jeg ser på at du skal ha det på deg som en maske, liksom. Nei, jeg kan jo ikke sitte og ikke se noe. Ja, du kan se ut den i buksebeinet, liksom. Nei. Isabel. Det står. Du ødelegger det. Nei, det er du som har skrevet dårlige notater. Nei, kom igjen. Nei. Kom igjen. Jeg gidder ikke å spukse. Bare fordi at jeg var med på det her, og ikke synes at det var kjipt. Så skal du endre det du har sagt. Nei, det var det! Fordi du sa først... Hvorfor tror du jeg lo så mye når jeg sa det? Fordi du trodde at jeg skulle gjøre det. Ikke fordi du skulle ha noe sånn her, det er jo ikke noe jævlig, liksom. Jo, jeg synes det er kjempeekkelt. Nei, det synes du ikke, idiot. Nei. Du er så sykt dårlig, vet du. Ikke spis noen ting, du må spytte det ut. Ikke liksom, du tar ikke ting som skal gjøres. Jo, fordi du sa enten så må du drikke sauses, eller så må du ha trusa mi på hodet. Jeg har trusa mi på hodet. Jeg synes du er feil. Ok. Jeg kan leve med det. Ok. Jeg kan leve med å være feil. Nei! Jo. Hva mener du? Se, nå krangler du med meg igjen uten grunn. Nei, uten grunn? Ja, det er du som sa meg. Det her er akkurat sånne meldinger jeg sendte deg til i dag. Du forstår ikke nordnorsk. Ok, din tvil. Skal jeg ha trusa på hodet? Nei, det er dritende om du har den på hodet. Det er jo ikke det som er meningen. Ok, du må enten ta sojasaus. Jeg vil bli kvitt den sojasausen. Eller så må du si hvor mange personer du har ligget med. Ok, jeg har ligget med 16 personer. Du lyver. Det vet ikke du. Jo, for du har sagt til meg hvor mange du har ligget med. Hvorfor sier du at jeg ligger da? Fordi jeg vet det. Du har jo sagt det til meg. Hvordan vet du at jeg ikke løyde? Fordi jeg vet at du ikke løyde. Hvordan vet du det? Ok, så du skryter på deg dobbelt så mange? Ja! Erik, slutt. Klubb 30, 29, 31, noe sånt. Yes. Så to i året, nei, vent litt. En i året skal jeg bli født, cirka. Pluss noe vekt. Yes, ok. Du må ta i fire snus samtidig. Jeg snuser jo ikke. Nei, men du må gjøre det. Ellers må du drikke den jævla sojasausen. Fire snus? Fire snus. Samtidig. Jeg kan lov å nikke og sjokk og spy. Det gjør det hvis du drikker den sojasausen også. Jeg får prøve snus da. Da får du tørke opp spyet mitt.
Ok, nei, men da tar du 4 minutter, så de må du ha i resten av videoen. Ok, men hvis jeg blir skikkelig svimmel, så må jeg jo ta de ut. Da må du si det. Ja. Det var det som var å si det. Ja, nei, men da må du drikke det, mener jeg. Hvis du tar de ut på en ut kvarter. Ok. 10 minutter kan du få, ok? Ja. Sett på det. Okay. 7 minutter, for 7 minutter er ganske lenge. Vi må ha en ny boks. Yes, da får du 4 snusser, da. Ikke prøv dette hjemme, folkens. Snus er ikke bra. Nei, det er gift. Nikotin er gift før sentralen er nivåsystemet. Fra... Så han forgifter meg akkurat nå? Ok! 4, kan jeg putte i? Å nei, jeg spyr aldri. Ja, for du har aldri prøvd snus, så jeg må liksom... Jo, jeg snuste før. Å ja, før, ja. Ok. Liksom, hvor skal jeg putte 4? 1, 2, 3, 4. 4 oppe sånn? Ja. Ikke plass til det? Jo da, skal jeg vise deg? Mm. Åh... Nei! Dette her er ekstra sterk. Ekstra sterk jentesnus, ja. Du kan drikke så, ja. Nei, da spyr jeg hvert fall. Da vil han, ok da. Jeg klarer ikke å snakke med det her. Nei, det blir så dumt ut, det er helt sikkert. Sikkert og snikkert. Kan du fortsette nå? Ja. Nei, det er min tur. 7 minutter, det er. Hallo, du svir allerede. Face ID kjenner meg ikke igjen. Oh my god. Få se på deg, kan jeg prøve hjelp deg? Ikke sant, så nøyt. Ikke. Nei, men du... Posen kan ikke vises, du ser veldig fattig ut. Nå er det din tur. Ja. Traktor nesten. Ikke kommer til å le, da. Ok. Soyasaus. Kakk! Åh, jeg har haust! Soyasaus? Hva er din favorittsexstilling? La meg hjelpe deg. Nei. Jeg kan ikke trykke det litt. Nei! Jeg vil godt få det på kanalen hvis du synes at damen blir stygg. Jeg bare knudder det nydelig ansett, ikke? Ok. Du kysser deg? Du vet ikke hva, nå ser du ordentlig ut som en hare. Hare? Det er som en kanin. Kan du være syk? Min favorittsexstilling... Er kjærlighet. Nei. Doggystyle. Doggystyle? Sær? Ok. Sier du sær? Ja. Okay. Nei, herregud, du ser helt jævlig. Nei, synes jeg er veldig stål. Sånn, se det. Ja, du skjønner jo at det er 4 snus. Det er ikke plass til 4 snus. Nei. Ok. Jeg trodde det siden du var svær leppe, men det er kanskje... Din tur. Min tur? Oi, det er sant. Ok, du må drikke soja. Jeg kan ikke drikke soja med snus i munnen. Jo! Nei. Jo, det må du jo. Det vil være legit egg med snus i munnen. Neida, det har sånn at denne leken er til for at det skal ikke være så gøy liksom for oss, men gøy for de som ser på. Så... Jeg sitter her med 4 snus i munnen og har nikotinsjokk. Du må ha... Passbildet ditt må du ha som profilbilde. Kan jeg ikke ha profilbildet av alle snusene? Nei, du må ha det som profilbilde på Instagram. Mm-hmm. Frem til 24 timer. Denne leken her varer ikke 24 timer, Erik. Nei, men det er enten det eller ikke, så ja. Jeg kan ikke ha det i 24 timer. Fordi denne leken varer ikke 24 timer. Ja. Du kan si 1 time, liksom. Ja, det må da ha som profilet på Facebook da, i den time. Nå har det forresten gått 1 time, så jeg skal skrive til Martine. Ok, okay, skal jeg ha det som profilet? Ja. Ok. Men det må være til morgen, det spiller klokka 5 på natten. Teksten under bildet må... Det skal ikke være noe tett, det går ikke å legge tekst under bildet. På Facebook, ja. Jeg skal legge på Instagram. Ja, men teksten som du skal ha på Facebook, så du skal ha på Facebook. Du sa jo at jeg skulle legge det på Instagram. Du kan ikke trygge å endre sånn bare fordi jeg sier at jeg skal gjøre det, Erik. Nei, du sier ikke du skal gjøre det. Jeg trodde bare du ikke skulle gjøre det. Men du må ha det 24 timer, da. Nei. Isabel. Nei, fordi leken varer ikke 24 timer. Jo. Nei. Men du skulle se det. Da skulle du kommet på en annen morsom ting. Ja, du får legge det på bloggen, da. Jeg har allerede lagt ut det her på bloggen. Fett. Ok. Sånn. Ikke bare ha det.
Ja. Lagre! Idiot. Din tur, jeg tror det siste. Jeg gjør det sojasaus. Det jo artig at i min video spiser vi ingenting. Åh, jeg har... Det så kvalm at jeg spiser. Du trykte ikke ferdig. Der, der. Hvordan går det med snusen? Det yes, kvalm. Ok, du må enten drikke sojasaus, eller så må du si, vil, eller du må nevne navnet på en kjendis. Du må liksom gjøre det. Nevne navnet på en kjendis som er ikke meg, som er din drømmedame. Få se at du har det. Ok, ja. Greit. Isabel. Mm-hmm. Jeg blir ikke å drikke soja nå, uansett hva faen jeg vet som får gjøre. Så det... Nå kan du ta slussen. Ah! Sitter de fast? Ja. Ok. Så det jeg må gjøre da, for at vi ikke skal få masse sjalusi i forholdet vårt. Siden hun jente er mest som vi skal ikke oppsøke meg. Så må jeg rett og slett ta i dame... Du må jo si drømmedama. Du må ikke bare si en annen kjendis, bare fordi jeg ikke skal bli sjalu. Jeg tror drømmedama må bli litt eldre, da. Ok. Det er jo selvfølgelig hun som er kronprinsesse, og liksom sånn hun datteren til Håkon, hun er sånn 14 nå. Fordi da, hvis jeg blir sammen med hun om 10 år, så blir jeg prins. Og det må jeg selvfølgelig... Du sa at det skulle være en som var litt eldre? Nei, yngre. Hun må bli eldre. Ok. Min mamma sa til meg når Ingrid og Alexandra ble født, da var kanskje jeg sånn 7-8 år. Jeg husker ikke helt, så sa mamma til meg, Erik, en dag ser hun prinsesse, og da kan du bli prins hvis du blir sammen med henne. Men du må vente å bli voksen. Mm. Men sånn utenom det, skal vi være realistisk. Jeg liker det, det er ingen andre enn deg. Du er så teit. Nei, men jeg mener det. Nei. Jeg vil ikke drikke noe. Men det er det. Du, nei, men du kan ikke si meg. Oh my fucking god. Ulrikke Falk. Nei, for det vet jeg ikke. Ok, greit, det er det ikke. For å si det sånn. Nei, det er kanskje sånn... Rihanna. Det er cool, da. Jo. Jeg hadde ligget med den. Yes. Hadde, du spørsmålet, hadde jeg det sånn som jeg hadde ringt deg? Og Rihanna hadde ville ligget med? Ok, sånn om det skjer. Hvorfor sier du det? Fordi hun ville ligge det. Hvorfor ville du det? Fordi... Hvem, hvorfor det? Det tror jeg ikke. Ok, hva var det du skulle si? Nei, bare får jeg freepass på henne, da. Ja. Får jeg freepass på noen, da? Nei. Da får ikke du det, eller? Nei, nei, det er greit, for det blir aldri å skje. Men, ok. Nei, Rihanna blir kanskje ikke å ringe meg, men nei da, jeg vet ikke hvem drømmer da man skulle vært. Ok, så du må drikke svaret selv? Nei. Da må du si det er drømmedama. Jeg har ikke noen drømmedama. Du sa jo nettopp Rihanna, da. Nei, det var bare for å si noe at du er drømme dama. Men du kan ikke si det! Ja, ok da. Nei da. Hvis du hadde dødd, og jeg måtte finne meg en ny og gave. De vil ha meg. Jessica Alba. Mm. Yes. Jessica Alba. Mm. Ok, sammen med deg. Du, takk for alle dere som faktisk sjekket denne videoen her. Den forrige videoen var mye bedre, for da var ikke vi så kvalm som vi er nå. Så vi drakk faktisk og spiste ting. Og så var ikke Isabel så jævlig feig at hun nekta å ta trusa på hodet, og... Jeg hadde trusa på hodet! Over hodet? Det var ikke det du sa! Nei, men det var det som åpenbart var meningen. Det kunne sånn, ikke jeg vite. Nei, men ikke hvis du drikker, jeg mente på hvis du lukter på det. Nei, så... sorry for det. Men, nei da, kos dere masse, abonner på kanalen hvis du vil, trykk på bjella, do the shit you want. Ok, alle sammen, vi ses. Det kommer en ny episode av alt mulig rart. Jeg vet ikke når denne kommer ut, så jeg vet ikke hva som kommer ut før, eller etter, eller når, eller vår. Så jeg skal hvertfall til frisøren, for dette går faen ikke an. Koselig som alltid. Subscribe kanalen min, gi meg en tommel opp. Sjekk ut videoen til Isabel, det er linket i The Biography under her. Så Biography. Ses vi snart. Det tuller. Det er ikke noe gøy. Jeg må hørske å ikke klippe. Jeg viser det, Poppin. Det er bare en spøk. Du må ta det med i videoen, for det er gøy.